imot Lørenskog Skolekorp sine helt egne programledere, Theodor og Aurora. Velkommen til Lørenskog Skolekorps sitt helt egne talkshow. Jeg heter Aurora, dette Theodor, og dette husbandet vårt, en stor applaus til oss. Alva, du spiller saksofon i Lørenskog Skolekorps. Hvem er Lørenskog Skolekorps? Vi er korpset som bringer glede. Vi er gode venner, og ja, bare verdens beste korps. Chris og Maria, hvilket instrument spiller dere? Jeg spiller klarinett. Jeg spiller valthorn, også kalt kaltorn. Hva gjør dere i Lørenskog Skolekorps? Vi lager den beste musikken som enige dine kan lytte til. Ja, vi samarbeider om å spille den beste musikken. Vi er disiplinert når vi øver, og vi har det kjempegøy med musikk, korpsturer, konkurranser og mye mer. Har dere masse øvelser da? Ja, vi øver hver tirsdag på Skjønn ungdomsskole og aspirant til Sølvkokken 5. Og så spiller vi på 17. mai da. Ja, på 17. mai hører alle å spille. Programledere, det er på tide å ønske Maud og Michelle velkommen! Ja, ta vel imot våre reportere, Michelle og Maud! Hva er det planlagt for oss i dag, Maud og Michelle? Jeg ville finne ut av hvem som kunne begynne på Lørenskog Skolekorps. Ja, så da har vi gått rundt på de ulike skolene for å finne ut av det. La oss ta en titt! Nå står vi her sammen med... Thomas. Hva spiller du, Thomas? Jeg spiller slagverk. Er det sånn at du satt på den eneste som fikk finne ut på slagverk? Ja, det plass til flere bakgrunner. Slagverk er xylofon, marimba, klokkespill, trommesett, skarptromme og masse annet. Det er plass til flere på fjellhammer for andre instrumenter. Vi nå Steinerskolen, men det ingen fra korps som går her. Det må vi gjøre noe med. Hvor vi nå? Lørenskog skole! Får man hvite solbriller på korpset? Ja! Nei, dere kjøpte jo selv. Er det bare du nettopp hører en mest i korpset? Nei, jeg spiller saksofon, jeg spiller valthorn, og jeg spiller bare ut. Er det bare Lørenskog Skolekorps? Nei, det er hele Lørenskog Skolekorps.
Hva må til for å spille en tuba? Alle kan spille tuba, men man må være litt sterk. Og man har veldig gode lunger og god pust. Hvor mange pushups må dere ta for å bære tubaen? Ingen. Tubaen gjør deg sterkere enn hvis du bare bærer den mer og mer. Er det gøy å spille tuba? Ja, det er kjempegøy. Er det noe vi har glemt å si? Jo! Lørenskogskolekorps.no Her i sofaen har vi fått et nytt besøk. Gi en stor applaus til Sunniva, Eline, Kristoffer og Thomas. Hva er det beste med å spille i korps, Eline? Vi er de beste jentene, så det er kjempebra at vi spiller. Ja, vi spiller den kuleste musikken, for vi får faktisk helt egne sanger laget til oss. Guacamole er min favoritt. Hva er den beste korpsopplevelsen dere har hatt? Da vi satt opp revy på Lørenskog hus, og da Thomas marsjerte helt alene i midtgangen på juleavslutningen. Kan du gi oss en liten smakebit på det, Thomas? Det kan jeg. Alt er klart for den store korpskonkurransen. Deltakerne skal gjette hvilke instrumenter de hører, og bandet skal hjelpe meg. Men først, gi en stor applaus til deltakerne, Therese, Katarina og Jenny! Jenny, hvilket instrument hører du nå? Kornett. Korrekt. Et poeng. Therese, hvilke instrumenter er dette? Kan det være fløytehorn? Korrekt. Et poeng. Men Katarina, hva hører vi her? Lett, slagverk, saksofon og bariton. Korrekt. Et poeng. Fantastisk. Alle er videre i den store finalen. Foran på bordet ligger instrumentene deres, og bandet skal spille første del av en kjent låt. Så er det første med å spille neste del av låta. Er dere klare? Vær så god.